Ja, jeg ønsker velkommen tilbage igen, for jeg har en liten interessant sak, som jeg fandt i dag på en link på Facebook. Og dere lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten. Og denne linken var mægtig interessant. Jeg føler det, at det kan være veldig godt og interessant at dele denne linken med det. Og jeg tror den er nyttig, og jeg tror den kan give et wake up, altså vågn op, rop og signal i tiden. Det gør den egentlig slik som den står, og jeg har taget den ifra noget som hedder Apostlenes Gerninger 29. På Facebook, og det er svensk utgiver, og det er meget interessant. Og slik ser forsiden ut på det. Kan du studere den lidt, og så ser du, hvad der står. Meget interessant, og jeg vil tro, du har stor nytte af at lytte til dette budskabet. Her. Og det handler om om 666 nu løser vi alt. I dag er det 13. januar 2016, og i dag var det jeg fandt det på internetten på Facebook. Og her står det faktisk talt på underbildet her. 666 djevelens og antikrists mærke. Jeg føler bare sådan, at når jeg ser forløperne til dyrets mærke i antikristlig regi bringes på banen og praktiseres allerede nå, før antikrist har trådt frem og trængseltiden har begyndt, så føler jeg et indre trang i mit hjerte til at komme med et varsko til menneskene. Et rop om, at tiden er inde, Herrens komme er ret rundt hjørnet, og bortrykkelsen er da selvsagt også ret rundt hjørnet, når vi har kommet så langt som vi har kommet. Det må vi være klinkende klar over. Og her er det altså, at 666, det er djevelens og antikristens mærke. Og så står der, det er urovækkende, at man nu sætter ind chip på mennesken. I TV4, nu på morgenen, klokken 7.50, det er svensk, i Sverige det har set. Man ser det som et bekvemt teknisk fremsteg, altså som en bekvemmelig teknologisk fremsteg. Og TV4 anstaller Sara låt chipmerka sin hand i direkt sendt morgenprogram. Her står der en som heter Sara, som blev fik denne kippen ind i handa si på en direkte sendt morgenprogram på svensk TV4. Og så står der, hvilket om noget kontrakt har hun nu skrevet under på. Ved at indtage en sådan position og få et sådant mærke som det, kippformat, og pareret ind i Hanna, da er der ingen tvil i det hele taget. Da har der sket noget. Da har det menneske og de menneskene, som har gjort det, indgått en kontrakt med antikrist og djevelen. Og det som værre er, de har indgått en kontrakt, som siger, at deres evighet ender i fortappelse.
Slik en makt har den antikristelige ånden fått i tiden. Slik en makt har den antikristelige ånden fått i tiden. Og vi leser videre, hvor det er spørsmål om, kommer flere personal til å ta kippet? Så jeg svarer ja. Programledere Peter tok det også. Skjønner vi? Skjønner vi tidens alvor? Skjønner vi at antikristens merkesystemånd, den er allerede virksom nå i vår tid før Herren kommer og bortrykkelsen skjer? Og det bebuder at Jesus kommer bort rykkelsen, må være tett innen rekkevidde. Fordi at menigheten skal ikke gå gjennom trengseltiden, når dette merket skal innføres i den dimensjonen og den funksjonen som det da virkelig skal ha. Derfor må Herrens komme være rett rundt hjørnet. Vi lever ikke i en hvilken som helst åndelig sann lekekassetid, hvor vi kan spøke og jodle og dilde og dalde med Guds ord, som det har blitt gjort og blir gjort fremdeles overalt i de forskjellige sammenhengene. Men vi lever i en alvorlig og en høyprofetisk og en kraftfull tidsperiode hvor profetordet totalt går i oppfyllelse. Og det bebuder at Jesus snart er her og tar vekk de frelste ifra denne jorden. Tiden er inne til å søke Gud. Tiden er inne til å våkne, til å se fremover og oppover i forventning til Herrens kraftfulle og mektige komme på skyen. Forvandlingens store øyeblikk står for døren. Jesus er snart her. Er du rede for den begivenheten? Og så henviser de her, de som utgir Apostlenes gjerninger 29, Apostlenes gjerninger fortsetter i vår tid, Apostlenes gjerninger 29, de som utgir dette på nettet, de fortsetter da og skriver følgende, siterer ifra Guds ord, Åpenbaringen 13, og det formår alle, både små og store, både rike og fattige, både frie og treller, og la seg give et merke på høyre handen eller på pannen. Og 17, så at ingen får vare seg, kjøpe eller selge noe, utenom dem som er merkt med vilddjurets navn eller dets navnstall. Skjønner vi? Der satt den. Her gjelder det at være vis. Den som har forstand, han regner ut betydelsen av vilddjurets tall. Av vilddjurets tall. Ty, det er et menneskes tall. Og dets tall er 666. Det er menneskets tall. Det er antikristens tall. Det er djevelens tall i menneskeskikkelse, et mennesketall. Bibelen sier at det skal bli slik. Dette skal settes på hver levende skapning, som den antikristelige ånden griper tak i og forført vil. Hva kan årsaken være? Det er et aktuelt spørsmål for vår tid. Hva kan årsaken være til at slike
ting som dette skjer. Vet dere hva? Jeg personlig tror mer og mer fast og sikker på utvelgelsen at fordi at Gud i sin ubegrensede og bunnløse visdom og åndelige kløkt og forutseende så alle de som ville si ja til frelseskall og bli frelst. De hadde han allerede før han hadde sett dem gjort klart og ferdig frelsen på Golgata. For han visste at de ville si ja. Han visste at disse ville bli frelst og respondere på hans kraftfulle frelseskall. Men så så han også den andre store, enorme verdensomspennende massen av mennesker ifra før verdens grunnvoll ble lagt og fram til i dag. Og fram til bortrykkelsen av de frelste og videre derfra til Armageddon. Han så de alle. De som ikke ville bli frelst. Og disse er det som kommer til å ta dyrets merke. Disse er det som i vår tid lar seg merke med dyrets tall. Og så videre, og så videre. Her skal du få se litt på akkurat dette bildet med merke av dyrets tall. Jeg håper at du ser det tydelig, og det skal gi deg noe å tenke på. Så kan du speile deg selv i Guds ord, og så kan du spørre deg selv, er jeg en av de som er utvalgt i Kristus ifra før verdens grunnvoll ble lagt? Eller er jeg en av de utvalgt ifra før verdens grunnvoll ble lagt? Er du det? Så påkaller du Herrens navn og blir frelst. Og den dagen Herren kommer på skyen for å hente sine, så er du på plass i sammen med alle oss andre som har valgt å følge lammet hvor det går. Og så rykkes vi opp i skyen i et forvandlingens øyeblikk for alltid å være med Herren Jesus Kristus. Halleluja! Trøst da! Hver andre med disse ord. Jeg håper du er iblant deg. Må Herren ta hånd om deg, velsigne deg på en slik måte at du forstår at hans omsorg til frelse, det gjelder deg. Takk for at dere lytter og så, og Gud velsigne dere alle sammen. Vi ses igjen i et senere program med håp og tro på at vi en dag i nær fremtid skal bli forvandlet i et nu, i et øyeblikk, til like med hans herlighetslegeme, og dermed så forlater vi denne kloden, og så går vi inn til Guds herlighet i Kristus. Farvel, du syndfulle og fordervede jord. La oss møtes der, alle som en. Og det gjør vi. Alle som er utvalgt til Kristus fra før verdens grunnvoll ble lagt, på grunn av Gud så hvem som ville bli frelst, de vil møtes der den dagen Herren kommer. Takk for denne gang, og Gud velsigne dere alle i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.